Og du, hvor mange år har du vært her da? Nei, jeg har vært her så lenge det har vært, for det er faren min som dirigerer. Så du har liksom fått inn med farsmelka, skal jeg til å si? Ja, man blir nødt til å støtte pappaen sin litt da, vet du. Ja.